koreograf og danser Sigurd Heide. I danseforestillingen Kan du se det på meg har vi tatt utgangspunkt I Tarje Vesaas sin roman Isslottet. Og vi har først og fremst fokusert på forholdet mellom ho Sis og ho Unn, hovedkarakterene I romanen. Og det oløse, men nære, veldig, veldig nære vennskapet mellom de to kvinneskikkelsene.